Ok, da setter vi i gang her. Så jeg liker alltid å starte disse tingene egentlig med en situasjonsrapport. Hva er det som egentlig skjer nå i bransjen vår? Det er jo veldig mye varierte meldinger som kommer her og der. Hadde et webinar i november i fjor, og da meldte Nets at netthandel i Norge var opp 21% sammenlignet med 2022. Ser vi litt nærmere, så ser vi at i desember så steg da julehandel med 14% ifølge kommersielle leder i Vipps, Vegard Heier. Og mens hvis vi sjekker ut DN sine siste artikler rundt netthandel, så er det konkurser, det er kriser, og det er resultatfall. Noe jeg sitter interessant er at det virker som det er mange av de store som sliter med store lagre, med store endringer og så videre. Men det er men det vi kan si da er at det er litt stormfulle tider der ute. Det er mange som har det utfordrende. Og i stormfulle tider så er det jo, det med markedsføring er jo viktigere enn noen gang, men det å gjøre det på riktig måte. For et par måneder siden så delte jeg hvordan e-postmarkedsføring og nyhetsbrev kan være redningsvesten din i stormfulle tider. Rett og slett noe som holder deg flytende, selv når det stormer rundt seg, og som på en måte gjør at du klarer å overleve når ting er utfordrende. I dag så skal jeg prate om hvordan det også er da viktig å fylle på med nye kunder i butikken din, og da spesielt i stormfulle tider. Så e-post kan absolutt være liksom redningsvesten som holder deg flytende, men jeg mener at annonsering er som et helikopter som kan faktisk ta deg ut av vannet og frakte deg trygt på land. Så det er en måte å komme seg ut av en vanskelig situasjon på, ikke bare holde seg flytende, men faktisk da komme seg til et annet sted der du har et bedre utgangspunkt. Så en ting er da det å kunne kjøpe seg omsetning på en lønnsom måte, men også det at hver kunde du kjøper via annonser vil også kunne gi deg ekstra omsetning neste år. De nettbutikkene jeg jobber med sier at de stort sett ligger et sted mellom 20-30% gjenkjøp i butikken. Så det vil si at ca. 20-30% handler en gang i året etter de har blitt kunde. Så det vil også si at hver kunde som du får nå i dag er med å skape omsetning neste år. En nettbutikk som vi jobber med kjøpte i fjor 6844 nye kunder via annonser. Og de regner da med at ca. 1300 ordre i år kommer til å komme fra disse nye kundene. De har snittverdi på 1150 norske kroner, og det vil si at de får da 1,4 millioner i ekstra omsetning fra investeringen de gjorde med å kjøpe nye kunder via annonser i fjor. Så dette er en måte å tenke på som gjør at du også da investerer for fremtiden, og ikke bare ligger på en måte i noe og er i krisemodus. Og det kan da være en måte å komme seg ut, altså til markedet blir bedre og de stormfulle tidene gir seg og sola begynner å skinne. Det kan dette være en måte for deg også til å faktisk da gå forbi konkurrentene dine og utfordre konkurrentene dine mer, rett og slett bare fordi at du har valgt en annen strategi enn å bare holde deg flytende. Jeg husker ikke nøyaktig navnet på alle de tre selskapene involvert, men jeg ble fortalt av en sånn markedsføringsguru i USA når jeg besøkte da South by Southwest i 2016. Så sa han da at i etterkrigstiden så var det fire store frokostblandingsselskaper som eksisterte. Og tre av de valgte liksom å gå i en slags krisesparemodus. De husker ikke vi hva heter, og en av de, som het Kellogg's, valgte å lene seg inn i markedsføringen og ta posisjon. Så det er litt det jeg ønsker å ha som et budskap til deg i dag, er ikke bare ligg helt flatt og bare flyt av gårde, ta kontroll på din egen skjebne.
Det som er fantastisk med annonser er at man kan se hvor mye man har da brukt, og hvor mye man da tjener per krone brukt. Så når du gjør annonsering på riktig måte, så vet du nøyaktig hvor mye penger du får tilbake for hver eneste markedsføringskrone du bruker. Du har med andre ord en mulighet til å trygt kunne lene deg på gassen, så lenge du da ser at du har lønnsomhet. Og her vil jeg at alle skal følge litt ekstra godt med, for det at nå har jeg holdt webinar i veldig mange år, og det skremmer meg nesten at jeg fortsatt må snakke om dette, men det er noe som da folk når de sitter for seg selv og knoter med annonser, ofte går i fella med. Så jeg ser at godt over halvparten av de menneskene der jeg da har advart om dette, fortsatt ignorerer det og går rett i fella. For det som er viktig her er om du trykker på fremme-knappen, eller om du kjører en kampanje som kjører trafikk-kampanje og så videre, så har du ikke kontroll. Du kaster bort penger. Du bruker ikke verktøy på den måten det er laget for. Du må måle effekten. Du må ha satt opp en sånn pixel som faktisk funker og som sporer de riktige tingene. Og du må ha riktig målsetning på annonsene, så du forteller for eksempel Meta hva du ønsker å oppnå, og de får da et signal tilbake hver gang dette oppnås, sånn at de blir flinkere og flinkere til å finne de riktige menneskene. Spesielt nå, hva som har skjedd med AI det siste året, så er det da enda viktigere at du har disse tingene på plass, så du kan sende riktig signal tilbake til annonseplattformene. Så dette er bare et skjermbilde fra en av kundene våre. Det er da data fra 1. februar til 11. februar. Og her ser man da annonseadministrasjonen, og det er jo her du jobber når du jobber med annonser. Og det jeg ønsker å sette fokus på her er da at satt opp på riktig måte, så kan man da se ROAS, Return on Ad Spend, avkastning per annonsekrone brukt. Og sånn som i dette tilfellet her, så vet da kunden at den får da 25 kroner tilbake for hver eneste krone man bruker. Da er det veldig, veldig lett å bruke mer penger, fordi at du vet at det fungerer, og du vet at dette skaper lønnsomme salg. Og du kan til og med da gå enda dypere. Dette er bare en oversikt over forskjellige annonser som da har vært live i denne perioden. Og da også har man muligheten til å se faktisk på annonsenivå hvor lønnsomme de forskjellige annonsene har vært. Ikke sant? Så da, hvis du ser at du får nesten 36 kroner tilbake for hver krone du bruker, så er det veldig lett å bruke mer penger. Så poenget mitt er få disse basic tingene på plass, sånn at du stiller på en måte med samme type utgangspunkt som de andre nettbutikkene som lykkes med dette her. Så unngå de største fellene, sørg for at tracking fungerer, og kjør målsetning på kampanjen dine, og jeg håper at da neste webinar jeg holder, så slipper jeg ha med denne sliden her, men som sagt, godt over halvparten av de jeg snakker med, som tar kontakt og bare, Thomas, jeg får ikke til annonsene, kan du gjøre det for oss? De har ikke disse tingene på plass. Ok, så de neste 45 minuttene så skal jeg da ta deg gjennom hvordan du kan få mer salg og bedre lønnsomhet via annonsering. Og ikke bare på Meta, men også andre svært lønnsomme plattformer. Jeg vil si at selv om Meta er en av favorittkanalene mine fortsatt, så finnes det nå flere og flere kanaler som virkelig utfordrer Meta som vinner. Jeg har lagt meg på et, det vil si, viderekommende nivå i forhold til liksom det tekniske her. Dette er ikke for de som akkurat putter på sin første annonsekrone. Dette er for de som har holdt på litt grann og kommet litt videre. Planen og agendaen er å da snakke litt om hva som funker akkurat nå. Snakke om kanalvalg, gå gjennom litt trender, en del nye caser vi har laget, fallgruver, quick wins, og sånn spørrende på slutten. Ok, så vil bare liksom få gi en rask bakgrunn om meg. Jeg startet mitt første selskap i 1999, og jeg startet det på bakgrunn av han du ser på bildet her, som heter Pasi. Og jeg kommer fra en bitteliten bygd som heter Hovden i Setesdal med 350 innbyggere, 4 stykker i klassen min. Og noen par år før 1999 så kom da Pasi til bygda.
Pasi var veldig annerledes. Han var superkul. Han kom da fra Finland. Så han snakket engelsk, så alle måtte da snakke engelsk med Pasi. Han hadde langt hår, så plutselig hadde jo hele bygda, alle guttene også langt hår, og han skatet. Så hele bygda begynte også da å skate, og syntes det var veldig, veldig kult å skate. Men det jeg fikk av Pasi, og som jeg syntes var spennende, var at han kunne kode. Så jeg spurte han etter ungdomsskolen da, om han kunne lære meg kode. Det var han ikke interessert i, men han printet da ut en A4-side med sånn HTML-kode, som var min start på å lære meg å kode ting. Og i løpet av et par år så hadde jeg bygd opp et ganske omfattende sånn publiseringsverktøy, alle det du ser for eksempel WordPress her i dag. Og jeg lagde også da en av de første løsningene i Norge på hvordan man kunne ta bilder med en mobiltelefon og sende inn til et kortnummer. Og da tok jeg med liksom en Sony Ericsson K800-telefon, så sendte vi da MMS-bilder. Og så lanserte jeg en tjeneste i 2003 som heter mobilblogg.no. Da var det bare meg og vennene mine som brukte dette, og alle andre syntes dette var veldig rart og merkelig. Så leste jeg en bok at hvis du skal få ting til å lykkes, så må du få da kjendiser til å også bruke det. Så da ringte jeg, det var da i gamle dager når på gule sider så kunne man ikke skjule nummeret sitt, så da fant jeg frem til Jan Fredrik Karlsen, som du ser på bildet her i midten. I 2004 så ringte han og sa at jeg har funnet en måte hvor hans artister kunne da markedsføre seg. Og han inviterte meg inn på kontoret hans. Tok nattstoget fra Kristiansand inn til Oslo, dukket opp på kontoret hans en tidlig mandag morgen klokka 8 med da 2 glasskola og 2 sjokolademuffins. Og så hakket vi ut en plan, og i løpet av den timen så hadde jeg plutselig fått Tone Damli, Maria Mena, Kurt Nilsen og alle disse kjendisene til å bruke plattformen min. Og i løpet av bare et halvt års tid så var det over 10.000 bloggere som blogget på denne plattformen, som også gjorde at blogg.no til slutt da kjøpte opp vårt selskap, og jeg begynte å gjøre de første kommersielle bloggsamarbeidene som noen gang var gjort i 2008-2009. Og i 2014 da fant jeg ut at det en ting er liksom å jobbe med sosiale medier og skape oppmerksomhet og bygge merkevare, men jeg ønsker også å fokusere på resultat. Så i 2014 så oppdaget jeg da den fantastiske annonseplattformen til Facebook, der du da kunne måle, sånn som jeg viste litt tidligere, måle effekten av hver annonsekrone. Og det var liksom virkelig starten på å kunne begynne å hjelpe folk å vokse. Så etter det så brukte jeg veldig mye av min tid på å reise rundt, både i media og reise rundt i hele Europa, og snakke om både sosiale medier og annonsering og den nye måten å jobbe med resultatbasert markedsføring. Og min fantastiske kone, som da blant annet var med i en startup som heter SoBazaar, som nå heter Veloid, som da var eid på den tiden av Telenor. Vi var egentlig da begynt å bli ganske lei av å jobbe for sånne store selskaper. Vi jobbet for eksempel veldig mange, begge to i Orkla-systemet mye. Nye ansatte hele tiden, selgte du da 400 000 mer Nugati-bokser, så var ikke det liksom revolusjonerende. Så vi bestemte oss for da, vet du hva, vi ønsker å jobbe med de små. Vi ønsker å jobbe tett med gründere, i stedet for å jobbe med de store, fancy logoene der ute. Så da startet vi Mono Co. Og det vi gjør er å gi da nettbutikker raskere vekst. Dette er noen av de kundene vi har hjulpet opp gjennom. For eksempel Amundsen, Varsity, disse capsene, Wooland, Tufte, Careless. Så vi hjelper masse forskjellige selskaper, men det jeg synes er gøy er å hjelpe de aller minste. Folk som da har et fantastisk produkt, som har da fantastisk kompetanse og relasjon til kundene sine. Dette er nitteriet Mona, som akkurat ble kunde hos oss bare for noen uker siden. Og det er utrolig morsomt, og da noen som ikke har jobbet med annonsering på riktig måte enda, å se da effekten det faktisk kan gi når man setter opp ting på riktig måte. Så det er mye kulere for meg å jobbe med litt sånn små, ukjente nettbutikker enn de store internasjonale.
Vil også bare nevne mens jeg har oppmerksomheten din at jeg driver netthandelspodden sammen med Marte Klaumann. Så hvis du skanner denne QR-koden så kan du følge med på podcasten vår der vi da går i dybden virkelig på masse forskjellige netthandelstemaer. Så hvis du enda ikke har abonnert så burde du sjekke det ut, og hvis du skanner den koden så får du også tilgang til alle våre ressurser, for det hver eneste episode har da en, det er en cirka en time liksom om alt de vet om for eksempel e-post, og så lager vi et ressurssak som oppsummerer alle hovedpoengene våre, og hvis du skanner denne QR-koden så vil du da kunne få tilsendt alle de ressurssakene. Ok, og du vil også da på slutten av webinaret etter spørrerunden så vil du også få tilgang til å laste ned presentasjonen. Jeg ser at det begynner å komme en del spørsmål allerede. Det er veldig, veldig bra. Jeg streamer dette både på YouTube og på LinkedIn og på Meta. Men der de fleste ser det live er på moen.no/webinar-live. Og der ligger det en spørsmålsboks. Og da kan du bare stille alle de spørsmålene du måtte ha. Du kan stemme spørsmålene opp og ned. Og så på slutten av webinaret så kommer jeg til å gå gjennom og svare på alle spørsmål som har kommet inn. Så still bare spørsmål fortløpende, så svarer jeg deg på slutten av webinaret. Og da altså på moen.no/webinar-live, hvis du ser det på noen andre steder enn denne livesiden der vi ser nå. Ok. Da vil jeg snakke om de tre fasene til en nettbutikk. Fordi at etter å ha jobbet med dette såpass lenge, så begynner det å bli ganske tydelig for meg at det er forskjellige faser her. Du har oppstartsfasen, som er den fasen der du da begynner. Du planlegger hvordan landbruket skal gjøres, hvor du skal så ting, hva du skal dyrke, og så videre. Altså du får inn de første salgene dine. Og alt handler egentlig om at du gjør det meste selv. Det er en sånn en, du ligger hele tiden på grensen til om du mislykkes eller om du lykkes. Det er en sånn en både spennende og slitsom fase. Og så kommer man inn i da etter hvert stabiliseringsfasen, og det er ofte der man kan begynne mer å leve av det, ta ut lønn, kanskje få inn flere ansatte etter hvert, og så videre. Og da handler det om at da kan man høste av det man har lært og sådde i oppstartsfasen, og ha fokus på å få lønnsomhet og litt mer forutsigbarhet. Ja, det kommer inn så mange salg hver eneste dag, vi øker dette gradvis opp, og så videre. Og etter hvert så kommer man inn i skaleringsfasen, som handler mer om å gjøre det litt mer industrielt. Da handler alt om å øke omsetningen og gjøre mer av det som funker. Og disse fasene her da, for meg, det er da oppstartsfasen er liksom 0-2 millioner, stabiliseringsfasen er 2-20 millioner, og skaleringsfasen er 20 millioner pluss. Og annonser spiller en viktig rolle i alle disse fasene, så det er den viktig spiller uansett hvilken fase du er i. Men så er det litt annerledes ting å bruke det til. Er du i oppstartsfasen, så handler det om å teste om nettbutikken din lekker. Hva jeg mener med det er at du kan da kjøpe besøk inn til nettbutikken din, og så kan du sjekke om tallene, altså konverteringsrate, snittordreverdi og så videre, er bra nok, eller om det er ting du må jobbe med før du tar en ny runde og sender inn et par hundre nye besøkende i nettbutikken din. Så i stedet for å bruke masse tid på SEO og organisk og så videre, det å bruke annonser i denne fasen her er smart. Så kommer vi i stabiliseringsfasen, og da handler det om å da få inn lønnsomme kunder, så da jobber du, altså da er nettbutikken din lekker ikke lenger, du har fått kontroll på konverteringsrate, snittordreverdi og så videre. Og nå får du faktisk inn kunder på en lønnsom måte mens du rigger butikken din for vekst. Og så er det skaleringsfasen, da er det på en måte full gass, da er det kjøpe så mange lønnsomme kunder som mulig i alle mulige annonsekanaler som er der. Så da er det jo alle steder der det faktisk lønner seg. Og igjen, bare for å være hakk i plata, ikke kast bort pengene dine, så ha kontroll på måling av resultater og målsetning av kampanjer. Og sørg for at nettbutikken din har det jeg kaller en god helse. En god helse er da blant annet å ha en konverteringsrate som er over 1% og en snittordreverdi på over 700 kroner.
Så dette er bare en oversikt over et verktøy som vi bruker. Send meg gjerne en mail hvis du vil ha dette arket, en kopi av det, thomas@moen.no. Da kan du bare legge inn besøk og salg og så videre, og så regnes det ut kvarteringsraten din og den type ting. Men poenget mitt med denne sliden her er at du må forstå tallene dine, du må ha eierskap til tallene dine hele veien. Og det handler også om marginbildet ditt. Så hvordan tenker jeg rundt liksom oppsettet annonser? Jo, Google-annonser er jo da der dine potensielle kunder leter etter noe å kjøpe. Jeg trenger nye løpesko. Mens sosiale annonser, da, som jeg kaller det, som vil si Meta, Facebook, Instagram, Snapchat, TikTok, Pinterest og så videre, handler om å inspirere folk til å kjøpe noe. Da ser jeg bilder av noen fete løpesko og tenker at shit, ja, de der skoene har jeg lyst på. Det er liksom måten å tenke på. Og fundamentet til en nettbutikk består av, mener jeg, å alltid ha Google- og Meta-annonser kjørende til enhver tid. Så det første målet ditt er med andre ord å sørge for at disse er lønnsomme før du bygger videre og legger på andre kanaler. Dette er da Ipsos MMI sine siste tall. Her er bare en sånn spotlight av daglig bruk i Norge. 65% av alle på internett i Norge bruker Facebook hver dag. 52% bruker Snapchat, så du kan se at Snapchat er jo større enn Instagram. 48% Messenger, 28% YouTube og 19% TikTok. Her ser vi også da at dette er da de kanalene som har liksom hatt som er de største plattformene. Det som er viktig for messe her er at det er de kanalene nå som er i stor vekst akkurat nå, det er Snapchat, Instagram og TikTok. Så det er de kanalene jeg synes er veldig spennende. Og en kanal som jeg har blitt veldig glad i det siste er jo da Snapchat. Jeg synes TikTok er på en måte en wildcard fortsatt, men vi ser en stor suksess med annonser på Snapchat for tiden. Så vi ser ofte samme eller bedre lønnsomhet og omsetning på Snap sammenlignet med Meta. Vi navigerer alltid våre kampanjer ut ifra det vi kaller benchmarks. Altså vi sammenligner kampanjene i forhold til snittet i markedet for å gi deg en indikasjon på hvordan ting leverer og hva som må jobbes videre med. Og det er mange tall man kan velge å se på når man annonserer, men jeg har da valgt ut de tre viktigste for deg. Vi har da CPC, kost per lenkeklikk, altså hvor mye koster det å få noen til å klikke seg inn til nettbutikken din. Og så har vi da CTR, som er klikkrate. Det er da hvor mange av de som har sett annonsen din har klikket på annonsen din. Og så har vi CPM, som er da kostnad per 1000 annonsevisning, som ofte handler om du treffer den riktige målgruppen med budskapet ditt. Så da, for å forklare hva vi tenker da, da tenker jeg nå å dele disse CPC, CTR og CPM-tallene med deg på hva er våre benchmark som vi jobber ut etter. Vi jobber med ca. 50 nettbutikker nå. Og så har vi også da der vi har tall sammenlignet med fjoråret. Så hvis man ser på kost per klikk, så bør du da ligge på ca. 2,6 kroner per klikk. Det er da 13% rimeligere enn i fjor. Du skal ideelt sett ta 3% eller høyere CTR, det vil si klikkrate. Og CPM-prisen har også blitt vesentlig rimeligere sammenlignet med i fjor, som er ganske uvanlig, men det koster da i snitt 73 eller 74 kroner å nå 1000 mennesker. Ser vi på Google, så har alt blitt dyrere. Da er CPC-en på 4,7. CTR-en er på 5,95%. Husk at du også får tilsendt presentasjonen i etterkant nå, hvis du sitter og iherdig skriver ned, selv om jeg synes å skrive ned er bra og viktig. Snap koster det 5,8% klikk. 0,94% CTR. Den har gått ganske mye ned. Og så har det blitt 25% billigere med da 49 kroner per 1000 visning. TikTok, CPC 7,9, 0,44 CTR og CPM på 3,37. Og da hold ut hvis du føler ble, nå ble det mye tall her, Thomas, men det er faktisk viktige tall å ha med seg. Og Pinterest koster da 2,6 kroner per klikk, 0,68% klikkrate og 17,7 på CPM.
Så hvis man ser da på hvor er det rimeligst, så er jo Pinterest helt klart rimeligst, og vi får masse suksess ut av Pinterest, men så har det også da med CTR-tall og CPC-tall rundt dette. Og sånn fun fact, der kommer da, som jeg sa tidligere, fra Hovden i Setesdal. Der har vi da en lokalavis som heter Setesdølen. Så jeg spurte da, sendte en mail, hva koster det å annonsere i Setesdølen? Og de når ut til da ca. 3200 abonnenter, og de kommer da ut på tirsdager og torsdager. Og det koster da 9900 pluss moms per innrykk. Og hun hadde ikke noe oppdaterte tall. Dette var da tall fra, tror jeg, 2017 eller et eller annet sånt. Så det vil si at hvis du ønsker å annonsere i en sånn tradisjonell avis, så koster det da 3867 kroner per 1000 visning, da, røffelig. Men vi bruker altså disse tallene på å navigere og forstå hva vi skal fokusere på. Så dette kan du gjenta skjermbildet av, eller ta bildet med telefonen din. Hvis du har en for lav konverteringsrate til å kunne sende trafikken til siden, så må du jobbe med nettbutikken din. Da netthandelspodden så har vi har tre episoder av tre timer med bare masse råd du kan finne der. Har du for lav snittordet verdi, så handler det om oppsalg, bundles, legge på en hundrelapp over snittordet verdien din, er gratis frakt for eksempel. Også masse gode episoder på netthandelspodden. Har du for lav klikkrate på annonsene, så må du lage bedre annonser. Har du for høy klikkpris, så må du da ha bedre målretting av annonsene dine. Og tjener du fortsatt ikke penger, så må du da øke marginene dine. Igjen, forstå tallene dine. Ekstremt viktig. For det er den som er villig til å bruke mest per kunde, altså betale mest per nye kunde, som vinner. Det er stor forskjell på første salg og livstidsverdi. Dette er bare et eksempel der vi hadde en kunde betalte 250 kroner for et salg. Det første salget da var på 1498, men så har vi sett at det vedkommende har handlet mange flere ganger etter at den handlet første gangen. Så total verdi på kunden er 6738, som er da mye høyere, så du må se på hele verdien. Så de fleste kunder trenger faktisk å høre fra deg flere ganger før de kjøper. 2% av alle kjøp gjøres ved første kontakt. 80% av alle kjøp gjøres etter 12 kontaktpunkter med selger. Så det er altså viktig å tenke på. Så tenk at skaffe meg nye kunder, annonsering og søk, selge om igjen, e-post og sosiale medier. Men også bare dele et innsikt. Du kan få denne analysen gratis på moen.no. Da har vi en link til en analyse. Og det som er interessant er, nå har vi fått da godt over 1000 nettbutikker som har vært inne og svart. Og så for det første da, det 25% av de nettbutikkene sier at de ikke har markedsført produktene sine i sosiale medier. Og de som sier de har markedsført, sier at 39% på Instagram, 43% på Facebook. 32% har under 1% konverteringsrate, 29% vet ikke konverteringsraten sin, det er jo veldig, veldig fy. Også nesten 40% har ikke brukt penger på annonser, og de som har brukt penger på annonser har brukt det primært på Instagram og Google og Facebook og Google, mens veldig få Snapchat er bare på 4% for eksempel, som også jeg synes er veldig, veldig interessant. Så her ser du på en måte litt av snittet. Det poenget med å vise deg det er en at du kan ta den undersøkelsen selv bare for å få en egen score hvordan du ligger an sånn generelt. Men primært for å vise deg at dette er konkurransen din, eller dette er konkurrentene dine, og du har faktisk du kan ganske lett bare med å gjøre litt mer enn de andre få en stor fordel. Så og jeg vil at du skal være ærlig med deg selv. Føler du faktisk at du har brukt nok tid og fokus på annonsen din i det siste? For igjen, jeg er heldig. Jeg snakker med flere hundre nettbutikker i løpet av et år. De fleste sier at jeg føler ikke jeg har nok tid til å prioritere det. Jeg føler ikke jeg har nok kompetanse. Jeg er ikke interessert i å lære dette. Jeg vil bare kjøpe inn sko og klær og så videre. Og det var også derfor vi begynte å gjøre annonser for kunder. I 2014 så begynte vi da å gjøre annonsering for nettbutikker etter å ha solgt over 6000 nettkurs om hvordan man gjør annonsering. Og det vi så var at folk fulgte da fortsatt amerikanske guruer og lette etter snarveier. Og disse rådene som disse guruene kommer med er jo da basert på at Facebook sier at en liten målgruppe på Meta er da
25 millioner mennesker. Ads er ikke laget for det norske markedet, så vi tenkte at her må vi faktisk bare gå inn og i stedet for å bare lære folk via kursene våre, så må vi faktisk gå inn og hjelpe folk, fordi at folk blir rett og slett lurt av disse amerikanske guruene i forhold til hvordan man skal jobbe. Så jeg vil bare liksom dele, dette er da snittet mellom kundene våre fra da 20. februar 23 til 20. februar 2024. Siste 12 månedene så ligger vi da på et snitt på at kundene får 9 kroner tilbake for hver annonsekroner brukt på Meta, og 11 kroner siste 12 måneder på Google. Og jeg sier ikke at hvis vi gjør dette, vi jobber med deg, så vil du få dette, dette er ikke noe garanti for det ene eller andre. Jeg vil bare vise sånn cirka hvordan vi ligger av med de forskjellige kundene vi jobber med, sånn at det er lettere for deg å sammenligne deg med andre. Så igjen, nysalg, annonsering, søk, mersalg, e-post, sosiale medier. Og vi jobber fortsatt etter det jeg kaller mitt standard oppsett. Mitt standard oppsett er at vi har da 3 kampanjer gående til enhver tid, og at vi ikke slår av, sånn som jeg var inne og så på en annonsekonto for en ganske stor merkevare forrige uke. Da var det liksom, da hadde de 1 kampanje for hver måned. Det er det verste du kan gjøre, for det er all læringen skjer inni annonsesettet. Så vi kjører alltid konverteringskampanje, katalogkampanje og Advantage Plus-kampanje. Advantage Plus har jo virkelig tatt av i det siste, så det er også noe vi lener oss ganske heftig inn i. Men det er de type kampanjene vi har gående for alltid. Og siden da all læring skjer inni annonsesettet, så lenge ting er live, så er det da kaldt og varmt publikum. Kaldt er da folk som da ikke har handlet og ikke kjenner til merkevaren, og varmt er de som da har vært innom nettsiden, engasjert seg i sosiale medier, og så videre. Og så kjører vi 2-3 annonser live mot hverandre til enhver tid, og så slår vi av de annonsene som ikke er lønnsomme, og lager da nye versjoner av de annonsene som var mest lønnsomme, så det er måten vi navigerer. Jeg anbefaler å ha dynamisk budsjett, det vil si at budsjettet styrer seg utifra hvordan resultatene av markedet er. Øk hver tredje dag med 20% så lenge du møter dine ROAS-mål, og reduser om ikke. Vi pleier som å ta med kundene våre at så lenge ROAS er 4 eller bedre, da tjener du penger. Hvis du da har en kalkyle på 2,5 eller bedre, da øker vi gradvis budsjettet i det annonsesettet, så lenge det er lønnsomt. Og vi bruker den samme logikken på alle plattformer. Så for eksempel på Snapchat så er det samme type logikk på standardoppsettet. Et eksempel som vi er da stolte av å ha jobbet med nå i godt over et år, er jo da Boxo, ektepar Caroline og Richard Leite, som da økte 330% omsetningen i fjor. Det var også da fjor vi begynte å jobbe med dem med annonsering. Og det som er imponerende der, altså det er kult, er på en måte den dynamikken mellom Caroline og Richard der Karoline er ekstremt flink til å lage innhold, skape engasjement, er på en måte synligheten. Og Richard da er en sånn god sidepartner i forhold til at han har mer erfaring på business-siden av det hele. Så dette er bare et kjernebilde fra Finansavisen. De har da som en målsetning og nå over 100 mil nå altså i 2027 og 40 millioner nå i 2024. Så utrolig morsomt. Og hva er det som på en måte gjør at Boxo har lykkes? Altså, de har et produkt som folk vil ha, de har godt innhold som engasjerer, og de har nettbutikk med god helse, altså snittet av verdien deres og konverteringsraten deres funker. Så vi begynte da med å hjelpe dem på Meta med Facebook og Instagram, og etter hvert når vi så ting fungerte bra, så la vi på Google, Snapchat, Pinterest og så videre. Så de kjøper kunder lønnsomt via annonser, skaper de gjensalg via e-post og sosiale medier på samme måte som jeg på en måte preacher. Og poenget mitt er at det er ingenting som hindrer deg å gjøre det samme. Du må fokusere på de riktige tingene og ha det riktige mindsetet. Og mindset er noe jeg opplever selv at jeg prater mer og mer om, for jeg ser bare veldig tydelig med de kundene som har et riktig mindset. Det er de som virkelig lykkes, og der man kan bare sitte og fiske penger ut av isen. Så bruk benchmarks til å navigere, bruk de benchmarkene jeg har delt med deg nå, dette har jeg liksom printet ut på pulten min. Dette er måten å finne ut av hva man fokuserer på. Begynn på toppen og jobb deg nedover
kontinuerlig. Så jeg vil også bare nevne det AI-kampanjer, som er da som oftest Advantage Plus og Performance Max-kampanjer, leverer veldig godt for tiden, og det er et sånn frampek på hvor vi er på vei henne. Det betyr da at når maskinene tar over mye av optimaliseringen, så er det budskap og utforming som blir det man skiller seg ut med. Et annet eksempel på det, noen som thriver veldig, en kunde av oss det også, Amundsen, de er ekstremt flinke på å lage godt innhold, og innhold som skiller seg ut, innhold som på en måte bare, du kan se med en gang at dette er et Amundsen innhold, og til og med sånn som i fjor, så en av de beste videoene i november og desember var liksom var en video av et reinsdyr som gikk rundt på i Bogstadveien. Så de er bare ekstremt flinke på innhold som inspirerer målgruppen. De har en tydelig stil og tone of voice. Og det gjør da at annonsen også lykkes. Samtidig så er det alt for mange som lener seg for hardt inn på organisk innhold. De tenker bare på liksom, å få engasjement på Instagram. Og med mindre du har svært høyt engasjement i rekkevidde, så er det til og med umulig å regne hjem i forhold til tidsbruk. Så vi ser mange av de som da er kjempeflinke, for eksempel frøken Diana Salonger som vi da jobbet med, de var kjempeflinke på organisk innhold, men det var først når vi da tok det organiske innholdet og spredde det til de riktige menneskene via annonser, at det virkelig tok av. Så fokuser heller på markedsføringen du klarer å måle, og som har en god effekt. Et annet eksempel, bare på der vi ser at organisk fungerer sammen med annonsering, samme eksempel egentlig som med frøken Diana, vi jobber med en nettbutikk som heter Careless fra Sara Emilie. Hun er en influencer som har et stort engasjement rundt innholdet hun skaper, som fungerer veldig, veldig, veldig bra. Og det ser vi da at kombinasjonen av da rekkevidden, engasjementen og tilliten hun har, kombinert da med annonsering, fungerer veldig, veldig bra. Og ikke bare for det varme publikummet, men for kaldt publikum, for de ser engasjementet i kommentarfeltet og så videre, som lager en sånn katalysator som fungerer utrolig bra. Men med mindre du da har dette fra før, altså du er som Sara Emilie som har masse engasjement, så vil du få raskere vekst og mer lønnsomhet av å kun fokusere på annonsering og ikke på den organiske rekkevidden. Ok, vi går straks inn i spørrerunde, så jeg vil at du skal bare stille så mye spørsmål. Still alle spørsmålene du har rundt annonsering. moen.no/webinar-live for å legge inn. Bare trykk på den grønne ask-knappen. Og så stemmer du også opp da de spørsmålene som du vil at jeg skal svare på først. Og som sagt, etter spørrerunden så vil du også få tilgang til å laste ned presentasjonen. Lyst til å bare dele noen sånne quick wins på slutten. Bare litt vann først. Så jeg ser at det er sånn supertrend for eksempel med UGC, User Generated Content, som da norske nettbutikker har tatt til en sånn halvengasjert stemme av et vanlig menneske med en tekst foran som forteller om at de har fått et produkt og de elsker det. Vi har testet dette med mange kunder nå, og bare for at alle gjør UGC-innhold betyr ikke at dette er det som gir best lønnsomhet for deg. Så husk bare å teste deg fram til hva som fungerer for deg. Mange kundene våre så UGC leverer bra, men ikke bare liksom ta alt for god fisk. Test deg fram til hva som funker for deg. Jeg vil også si det, attribusjon, altså hvem er det som står for salget, det er vanskelig, og du vil aldri vite 100% hvilke kanaler som faktisk bidro mest. Det vil være dobbeltrapporteringer, så la oss si du kjører på Pinterest, Snapchat og Meta, og den personen har vært innom alle de kanalene, så vil alle rapportere salget. Så bruk på en måte ROAS-en til å navigere inn i annonsplattformen, men ha hele tiden også kontroll på total spend i forhold til total omsetning, sånn at du da ikke bør bli blendet av denne dobbeltrapporteringen. Så bare vær klar av at attribusjonen vil alltid være litt skjev.
Det er også masse hype rundt TikTok for tiden. TikTok er vanskelig med mindre du er en TikToker. Så hvis ikke du har lykkes organisk på TikTok fra før av, test ut Snapchat og Pinterest som kanaler før du begynner å prøve å lykkes på TikTok. Ha et dynamisk budsjett. Ha økt budsjettet når ting er lønnsomt. Reduser når det ikke er lønnsomt. Mange av kundene våre i starten, de er bare sånn, nei, vi har bare 40 000 kroner å bruke i måneden. Og så har de kanskje 25 i roa, så ville de da omsett for så mye mer, hadde de da hatt muligheten til å bruke mer. Amundsen er veldig flink på dette. Gå inn i annonseadministrasjonen og se hva slags annonser som faktisk har levert. Og diskuter enten med deg selv eller med andre på hvorfor de forskjellige tingene har fungert. Ha en eierskap til hva slags ting som gir mest lønnsomhet, og bruk det som en sånn pekepinn på hva slags innhold du skal produsere fremover. Jeg vil også bare si det, vi holder deg oppdatert på hva som skjer. Moen KN slår seg podcast. Det er en ukentlig podcast. Der kommer med masse oppdateringer hver uke om hva som skjer i netthandel. Og så har vi da netthandelspodden, som er mer dykdyp, der vi kommer med en ny sesong, som er som oftest 10 episoder i året. Moen KN slår podcast. Så for å oppsummere, sporing og målsetning må være på plass. Skaler via lønnsomhet, bruk mitt standardoppsett, bruk Google og Meta som et fundament, og naviger etter benchmarks, og så bygg på basert på det. Ha en stor forståelse for tallene dine, ikke kjør i blinde, og bruk da dette som en liste, og vite hva du skal jobbe med til enhver tid. Ikke fokusere på snittordeverdi før konverteringsraten er på plass, ikke fokusere på annonser før snittordeverdien er på plass, og så videre, og så videre. Nysalg er annonsering og søk, mersalg, e-post og organiske sosiale medier. Hvis du føler du trenger hjelp med det her, så har du 2 alternativer. En, vi har muligheten til å gjøre jobben for deg. Vi gjør annonsering på alle kanaler og e-postmarkedsføring for nettbutikker. Og nå tester jeg noe nytt. Send meg bare en melding. Dette er mitt private telefonnummer, 9228-0348. Ønsker du hjelp til annonsering eller e-postmarkedsføring, send meg en melding, så finner vi en tid og tar en prat. Det er viktig. Vi jobber ikke med kunder som har under 1% konverteringsrate, og da du må også ha over 700 kroner snitt eller verdi. Hvis du har 2,5 i konverteringsrate, så kan du være helt nede i 400 kroner. Selger fysiske produkter og har riktig mindset. Så det er bare liksom en sånn forutsetning før du bombarderer med meldinger, er at du må ha en nettbutikk som har en god helse for at de kan hjelpe deg. Så om du ønsker en prat, 9228-0348, eller du kan gå til moen.no/samtale og fylle ut et skjema der hvis ikke du liker å sende sms'er. Alternativ nummer 2, så kan vi hjelpe deg å gjøre jobben selv. Og dette er nytt, og dette er noe jeg er veldig, veldig giret på. Vi har jo hatt en mastermind for store nettbutikker som meg og Marte har kjørt. Det har vi en oppstart på nå i slutten av året. Men vi har laget en ny mastermind for oppstartsfasen for små nettbutikker. Så små nettbutikker, så hjelper vi det da med at vi har et nytt tema vi fokuserer på, som da gruppa stemmer for, så du kommer inn i en gjeng med andre nettbutikker som deg, en heia-gjeng som hjelper deg videre. Vi finner ut av hva slags tema er viktigst for oss å fokusere på denne måneden her. Jeg lager en omfattende video med at dette er alt jeg vet om dette temaet. Og så får du da 4 oppgaver i måneden som du da skal jobbe med å fokusere på. Så i stedet for at du føler at du må liksom jobbe med alt og fokusere på alt, jeg må gjøre SEO, jeg må gjøre ditten, jeg må gjøre influencer, jeg må gjøre ads, jeg må gjøre e-post og så videre, så vil vi da hver måned hjelpe deg med dette er det du skal fokusere på denne måneden. Dette er de oppgavene du skal klare. Så får du teknisk hjelp, så du kan da sende mail til en av våre teknikere for å hjelpe deg hvis du står fast med noen av de oppgavene. Og så har vi en sånn livesending en gang i måneden. Så dette er hva som skjer hver måned. Et tema som hjelper deg å navigere, 4 oppgaver som hjelper deg hva du skal fokusere på, teknisk hjelp og livesending. Hvis du går på moen.no/mmo, mastermind for oppstartsfasen, så kan du bli med. Det koster 1000 kroner i måneden, det har ingen bindingstid, men nå, akkurat nå, så har bare fordi at nå har vi nå testet dette i noen måneder, fått kjempegode tilbakemeldinger, nå ønsker jeg å få inn masse nettbutikker som vi kan hjelpe,
Så hvis du da går på moon.no/mmo, så vil du da i dag, hvis du sender opp i dag, så vil du da få første måneden fått kun 250 kroner. På 250 kroner så får du da tilgang til alt dette. Så det er de to måtene å gjøre det på. Enten så kan vi gjøre jobben for deg. Send en melding til meg hvis du trenger hjelp med annonser eller e-post markedsføring. Og nummer to, vi kan hjelpe deg å finne ut av hva du skal gjøre selv. Og inni dette her også, jeg kan bare egentlig gå inn og vise her, skal vi se. Så her har du da, her poster vi forskjellige workshops, her er det en første Q&A vi hadde nå med denne første testrunden. Folk kan gå inn og chatte, så folk kan snakke med hverandre, gi hverandre feedback og så videre. Og så er det forskjellige challenges da man gjør hver måned. Og så blir man da forklart hva man skal gjøre, og så poster folk da, dette har jeg gjort, og folk bare, så flink du er, altså du er en heiegjeng rundt dette, det setter ting i struktur. Så moen.no/mmo. Kun 250 kroner hvis du signer opp i dag for første måneden. Ingen bindingstid. Da kan du bare teste dette for denne lave prisen. Og så er jeg overbevist om at du vil få da masse energi, masse kompetanse og hjelp til å liksom navigere denne verden via denne løsningen. Ok, da skal jeg gå inn og svare på noen spørsmål. Ser det har kommet inn mange spørsmål allerede, kjempebra. Og da hvis du ser dette noen andre steder enn på moen.no/webinar-live, så kan du gå inn der for å stille spørsmål via Slido-boksen. Jeg har bare lagt inn også da mobilnummeret mitt hvis du vil ha hjelp med annonsering eller e-post, og moen.no/mmo hvis du vil da bli med i vår helt nye mastermind for små nettbutikker. Ok, da skal jeg bare drikke litt vann og lese meg opp på de første spørsmålene, og så går vi rett inn i Q&A. Live, så kan du all right, dere, det var takk for alle som er med til tross for litt tekniske utmaninger. Da skal jeg som sagt svare på noen spørsmål her. Skal vi se, la meg bare finne her, skal vi se spørsmål. All right. Da har vi, og igjen, still spørsmål, moen.no/webinar-live, jeg skal få opp, skal vi se, kan jeg kanskje, vi kan dele den her, la meg bare finne, skal jeg bare, jeg gjør meg selv litt mindre, skal vi se, det kan jeg gjøre, da har vi, og igjen, her tenker jeg. Ok, og igjen, takk for at dere er med, altså. Det var interessant, ja. Ok, så da begynner vi med spørsmål. Så bare still så mange spørsmål du måtte ønske. Skal vi se, jeg fikk en melding om at nå er et eller annet var galt. Skal vi se. Her tenker jeg. Ok, og igjen, takk for at dere er med, altså. Det var interessant, ja. Ok, så da begynner vi med spørsmål. Ja, selvfølgelig går det i bakgrunnen her, ja. Thomas styrer ting han ikke kan. Skal vi se, skal vi heller som ser på live og sier at det er bare en lag her. Er det greit nå? Send melding. Skal vi se. Nå høres det ut som vi er good, altså. Thank you! Ok, da begynner vi med spørsmål fra Ida. Hvor mange annonsesett og annonser bør man ha per kampanje i Meta? Så det jeg mener er riktig måte å navigere dette på, er da mitt standard oppsett. Ikke sant? Og mitt standard oppsett er da en Advantage Plus, en katalog og en konverteringskampanje. Og da
minimum et varmt annonsesett og et kaldt annonsesett i hver kampanje. Altså til folk som vet om det er fra før, engasjert seg på nettsiden og så videre og så videre. Og et kaldt folk som ikke kjenner det, og gjerne så bredt som mulig. Og så anbefaler jeg da å ha 2-4 annonser per kampanje inni dette. Det er den måten jeg tenker er optimal. Annonsesett og et kaldt annonsesett. Ja, sånn da. Det var derfor det var gærlig i sted. Sånn. Ok, så bra spørsmål, og takk skal du ha, Ida. Da sier Steffen, sliter veldig med sviktende salg nå. Er det flere som gjør det? Og det kan jo være en liten poll da, skal vi se. Sliter du med sviktende salg nå? Ja, dessverre. Nei, her går det bra. Jeg bare kjører en liten poll. Så folk kan stemme, så vi kan få litt sånn real-time data på det her. Og du kan si generelt i markedet så er det en litt sånn skjerpende marked sånn sett, men jeg vil si at de fleste av kundene våre går det egentlig ganske greit. De har ganske god vekst nå de siste ukene, og annonsene er lønnsomme. Så det er alltid interessant å se på hva andre opplever, og akkurat nå, Steffen, så ser det ut som da, nå er vi 30 stykker som har stemt straks, så er det da 70% som sier ja, de sliter litt med sviktende salg, og 32% som sier nei, her går det bra. Så det virker jo som om det er, igjen, litt sånn stormfulle tider. Og det er derfor også jeg tror da annonsering er så utrolig viktig. Så jeg tror det handler om, litt sånn som jeg snakket med webinar i dag, å få opp lønnsomme annonser, kjøpe kunder på en lønnsom måte og skalere opp derfra. Mange kampanjer samtidig blir det fordyrende, Meta har sagt det til oss. Du kan si, helt ærlig så hører jeg veldig mye Meta sier til folk hele tiden. Og min erfaring er at mange, altså 3 kampanjer Succession Live, ikke noe problem. Meta-rådgivere synes jeg generelt kommer med veldig mange merkelige råd. Det er jo som alltid eksterne selskaper som da er leid inn av Meta til å være liksom din rådgiver som ringer deg ned. Og veldig sjeldent jeg tenker at det var en skikkelig god tilbakemelding, det burde du gjøre. Fortsett å stille spørsmål og bare gå igjennom de som har høyest voting. Hvilket budsjett bør man ha på markedsføring i forhold til omsetning? Jeg pleier å begynne med bare en 100-lapp eller 2 om dagen i annonsesett, per annonsesett, og så skalere da gradvis når ROAS-en min er lønnsom. Det er måten jeg tenker at det fungerer optimalt på. Sånn, skal vi se. Også hvis du når du ser på, du kunne igjen tenke deg hjelp, så har jeg også i tillegg til at du da kan, skal vi se, sende melding 9228 0348, eller gå på monco.no/mmo, så kan du også refreshe, så skal det være et sånt chattevindu i bunnen på venstre side, så si gjerne hei der, så skal jeg følge deg opp etter webinaret også, hvis du trenger hjelp. Ok, da går vi til litt mer spørsmål. Skal vi se, hva er neste spørsmål her? Merket noen forandring i markedet nå som temaet er så sterke med markedsføring i typisk kanaler, kinesiske butikker ikke fra før av Google Shopping? Ja, vi merker veldig mye til at temaet er veldig mer aggressiv og har helt andre prisstrategier enn andre. Så jeg tror det er derfor da desto viktigere å teste seg fram til riktig budskap, jobbe med nettsiden din og så videre. Det kommer bare til å bli mer og mer globale konkurranse.
også når Amazon og den type ting kommer inn i markedet. Så her tror jeg det bare handler om å jobbe så mye du kan så lenge ting er lønnsomt. Det er strategien alle burde gå ut av. Hva er best practice hos dere i forhold til kampanjeoppsett på Meta, Snapchat og TikTok? Ja, det har jo egentlig nevnt Sander, så det er det er mitt standardoppsett som vi kjører der. Bare gamle annonser virker, hvorfor virker ikke nye? Det er litt vanskelig å si. Vi pleier da å putte på nye annonser hver 14. Nei, nye annonser 1-2 ganger i uka. Så det kommer litt an på annonsespenn, det kommer litt an på oppsettet ditt, så det er litt vanskelig egentlig å gi svar på. Skal vi se her. Før vi går videre, så vil jeg bare si det, altså moenco.no/mmo. Dette, denne masterminden vi har. Her har du da mulighet, skal vi se, communities, til å bli med i vårt lille mastermind-komitee. Det funket veldig godt dårlig på den skjermen her. Men hvis du går på moenco.no/mmo, eller trykker på klappene under, så har du da muligheten til å bli med og se allerede det er en del folk som har joined in. Dette er da min, altså, etter å ha jobbet veldig lenge med å finne ut av hvordan kan jeg på best mulig måte hjelpe små nettbutikker som omsetter under 2 millioner å gå videre. Så jeg har funnet at dette er den beste måten å gjøre det på. For da hjelper vi det med et konkret tema hver eneste måned, så folk har noe å fokusere på, og konkrete oppgaver så folk forstår hva de skal gjøre for å få fremgang. Så jeg vil bare nevne det. Hvis du går på moenco.no/mmo, så får du da tilgang til dette nå med en gang. Da jeg kommer til å hoppe inn i community nå etterpå og si hei til hele gjengen, men det er da en unik mulighet til å komme litt nærmere og få hjelp og få den oppfølgingen som du ønsker, altså som du trenger da. Så moenco.no/mmo hvis du ønsker å være med. Også hvis du vil ha slidesene, så kan du skanne denne QR-koden her, så skal vi da skal det komme til en side der du kan laste ned slides. Sander stiller spørsmål. Hva er dine tanker om målretting om dagen? Overlater dere stort sett til algoritmene å finne de riktige menneskene? Tester dere ut ulike målgrupper? Så Sander, vi jobber hele tiden med målgrupper, men vi jobber med store målgrupper som ønsker ganske store, men vi bruker fortsatt speilpublikum, vi bruker fortsatt interessebasert, vi kan bruke lokasjonsbasert, men ønsker det så store som mulig. Vi tror helt klart at veien videre med disse AI-kampanjene er jo at du har mindre muligheter til å målrette rundt målgrupper, men vi ser at det har en god effekt da, å teste forskjellige målgrupper. Skal vi se. Meta insisterer på, skal vi se, spørsmål her. Spørsmål fra Anonymous. Meta insisterer på at vi må implementering av API. Det fungerer ikke for oss, synes faktisk at resultaten for annonser gikk ned. Jeg anbefaler også absolutt at du har da conversion API aktivert i stedet for den vanlige pixeldataen. For det at Safari har allerede slått ned på tredjeparts cookiesporing, Chrome begynner å gjøre det nå på første part, så jo mer du kan implementere det på API-nivå, jo bedre er det for deg. Så helt klart the right way to go. Fortsett å stille spørsmål. Jeg svarer så godt jeg kan.
Kan man se hvilken plassering, skal vi se, kan man se hvilken plassering av noen som ble vist på? Ja, Ida, det kan du. Skal vi se, la meg da dele skjerm her. Og så gjør vi sånn her. Nå går jeg inn bare i min annonseadministrasjon. Bare på en av sidene her. Og da skal vi se. Er det mulig å dele? Hvorfor vises det inte? Jeg har en for liten skjerm på mitt lille webinarsak, men det er noe, Ida, som hvis du går på høyre siden din, og der er det da forskjellige kolonner, og der har du også noe sånt til breakdown. Og på breakdown, skal vi se, kan jeg kanskje vise i hvert fall sånn her. Dette er bra internett-TV, altså. På breakdown så har du muligheten til å velge noe som heter placement. Så der, Ida, så kan du få se hva som er levert. Og det de fleste blir veldig overrasket over er at det er som oftest meta-newsfeed som leverer bedre enn de fleste som tror at alt går via Instagram stories eller Instagram feed. Så det er jo en liten fun fact for deg. Skal vi se. Trym, hvordan og i hvilken sammenheng bruker dere Advantage Plus? Optimalisering på kampanjenivå og adset-nivå bruker dere når dere tester og skalerer? Vi bruker det på alle nivåer, Trym, og så mye som mulig, og så bare slår vi av etter hvert som vi ser at ting ikke leverer som det skal. Trym, optimaliserer dere på konvertering og kjøp for kampanjen i adset-en, eller prøver det også på trafikk. Vi kjører ikke trafikkkampanjer, vi kjører alltid konverteringskjøp, for det skal gi riktig signal til annonseplattformen. Anonymous, hvordan jobber dere med å ha kontroll på sporingen på Meta og Google, spesielt når sammenhengen med consent mode og iOS? Det er et veldig, veldig langt, vanskelig spørsmål, men vi jobber hele tiden med å finne best mulig best practices på det. Vi snakker med mange forskjellige andre byråer for å finne ut hva er den beste løsningen på det. Men det er vanskelig å jobbe med å finne de riktige tingene der, så det er noe man må hele tiden jobbe på. Vi optimaliserer jo på plattformnivå, og så sporer vi også da på via Google Analytics, via for eksempel Shopify, WooCommerce og de andre plattformene også. Men det er veldig, veldig vanskelig. Målgrupper. Norge er et lite land. Vi opplever at annonseanbefalingen fra Meta ikke fungerer her i Norge. Hva tenker du? Jeg tenker også at anbefalingen fra Meta ikke fungerer i Norge, så hør heller på meg enn på Meta. Skal vi se. Skal vi stoppe webinar opp? Ja, det gjorde de jo dessverre. Trym, hva slags type annonser creatives er det presterer bra for tiden på Meta? Jeg vil si at vanlig typ, altså bilder av produktshot og en tydelig unique selling proposition er veldig bra. Litt videoer altså story feed-aktig, men faktisk gode gamle videoer, bilder fungerer veldig, veldig bra for tiden. Skal vi se. Budsjett på kampanje versus annonsesett-nivå. Vi kjører på annonsesett-nivå. Vi liker ikke auto-budgetering på kampanjenivå som Meta kjører. Jeg synes ikke den fungerer så bra som vi ønsker, og det handler litt om størrelsen på markedet i Norge. Finnes det noen oppskrift på å lage god konverterende Google Ads-kampanjer, templates og så videre? Det finnes nok litt oppskrifter, ikke som er tilgjengelige her, Charlotte, men jeg tror det handler om å bare få fram ditt budskap på en god måte på søkeannonser, og så handler det om å optimalisere feeden din på shoppingkampanjene dine.
Skal vi se, her er det fortsatt spørsmål. Skal vi se, så vi gønner på. Vi ser, hva skjønner man der? Kan man delta i mastermind for små etterpikker hvis man omsetter for mer enn 2 millioner året? Absolutt, Bettina. Så det er kanskje litt sånn utydelig. Men du kan absolutt delta selv om du omsetter for altså over 2 millioner. Så dette er for alle som føler de trenger hjelp med å prioritere, med å navigere og liksom øke kompetansen. Så moen.no/mmo eller klikk mastermind lanseringstilbud under, så kan du absolutt bli med, og du kan få mye ut av det. Så takk for spørsmålet ditt der, Bettina. Skal vi se. Husk å bare stemme opp. Lese resultater i meta fungerer ikke. Veldig frustrerende. Noen tips. Mitt tips er da, sørg for at tracking fungerer før du begynner å kjøre kampanjer. Så du må rett og slett bare jobbe med å finne en løsning på det. Også hvis du står helt fast, moen.no/vaktmester, så har vi sånne vaktmester-teamer der vi kan hjelpe deg å sette opp tracking på riktig måte. Anonymous. Nei, skal vi se, sendingen avsluttet. Vi synes det er vanskelig å få nye annonser til å gå bra versus gamle annonser. Er det noen erfaringer på dette? Det varierer også, men hvis du har fått masse gode kommentarer for eksempel på annonsen din fra tidligere, så er det ofte at du da får bedre resultater på de gamle enn de nye. Så det er jo absolutt noe du må ha i bakhodet her. Det vil jeg si. Minner også da om, hvis du har lyst til at vi gjør annonsering for deg, og det som er veldig kult, altså send melding, men vi har en ny tjeneste nå, altså der vi kan gjøre annonser for nettbutikker som omsetter for under 2 millioner. Da har vi puttet inn 15 stykker nå som vi har testet med et par måneder, fått veldig gode resultater, så da har vi en helt annen pris for en helt annen oppsett og pakke. Så hvis du er en nettbutikk som omsetter for under 2 millioner, så kan vi også hjelpe deg med annonsering. Og hvis du er en nettbutikk som omsetter for over 2 millioner, så er det også, altså det er på en måte hovedkunden vår. Så send en melding 9228-0348, eller så kan du gå på moen.no/samtale, så får vi enten opp på en melding, eller jeg følger deg opp i etterkant. Skal vi se. Da tar vi neste spørsmål. Trym, hvordan setter man opp en egendefinert konverteringshendelse i Facebook annonseadministrasjon? For eksempel måle newsletter. I annonsesettet, når du skal velge konvertering, så er det en knapp i bunnen som heter opprett egendefinert konvertering. Så det er der du setter det opp, Trym. Skal vi se. Trym igjen. Veldig mye gode spørsmål, Trym. Hvordan skalerer dere ads i meta? Vertikalt, horisontalt, Advantage Plus. Vi optimaliserer stort sett på først og fremst på vertikalt, altså budsjettsøkninger. Og når vi finner målgrupper, så tester vi også mer horisontalt med å teste flere målgrupper i det og jobbe parallelt med det. Men steg 1 er vertikal skalering, og steg 2 er horisontal skalering. Skal vi se. Vi får ikke inn metasalgsoversikt i Analytics etter at vi går over til GA4. Kjenner du til den problematikken? Absolutt, GA4, masse utfordringer i forhold til å få riktig tracking, så det er noe vi dessverre kjenner mye til, og som er en utfordring for alle, altså. Skal vi se her.
Da er vi straks ferdige. Altså, beklager, det har gått litt over tiden, men det handler jo rett og slett bare om at vi hadde det tekniske problemet. Der har sett hele mikrofonen min koblet ut, og da ville plutselig ikke ting streame. Så det får vi bare overleve, men takk for at det i hvert fall er gått over 100 stykker som fortsatt ser på. Skal vi se... Da ser vi neste spørsmål. URL-parametre i annonsene, er det de som avgjør om du vil få inn korrekte målinger? Det er ofte de som kommuniserer da sammen med GA4 for eksempel. Så ja, det har noe å si for målingen. Leif, hva er dine tre beste råd for å få opp snittet av verdien? 1. Ha fri frakt 100 kroner over hva som er din nåværende snittverdi. Det er den ene tingen. 2. Ha denne counteren som counter opp, veldig bra, som teller opp til når du får fri frakt. Og 3. Hvis du har mulig i utsjekksprosessen, legg på et sånn sokkeprodukt, altså et eller annet rimelig som kan hjelpe å få den snittverdien opp. Det er mine beste tips. Le Malou Garden. Hei, Lene. Jeg opplever at det varierer stort fra dag til dag. En annonse kan gi 6000 kroner i omsetning en dag, men nesten 0 kroner neste dag. Hva kommer dette av? Det handler igjen om at Norge er et veldig lite marked. Så når, spesielt i læringsfasen, når da man jobber med å finne riktig målgruppe, så kan det fra dag til dag variere veldig mye. Etter hvert som du kommer mye høyere opp i spending, så er dette en mindre problem, fordi at du rett og slett er bare mer som skjer. Men dag til dag så kan det føles ganske dramatisk på det. Er det fortsatt et ekko? Jeg ser bare Renata har sagt her. Skavhedlen kan gjerne svare meg hvis han ser på. Synes det er vanskelig å velge manuell kampanje med kaldt publikum når Meta mener det kommer til å fungere mye dårligere? Anbefaler du helt manuelle kampanjer? Ja, det gjør jeg. Og jeg liker ikke å høre på Meta. Jeg synes at Meta sine rådgivere stort sett kommer med dårlig råd til det norske markedet. Trym, annonserer mot en landingsside. Mål er å få kunder til å signere med nyhetsbrev mot avslag. Optimaliserer man for leads, kjøp eller trafikk? Da optimaliserer du for kjøp, men har en egendefinert konvertering på sign-up av nyhetsbrev. Vi gjør det for mange kundene våre. Funker veldig, veldig bra. Bare minner igjen på, nå har vi noen få spørsmål igjen, bare still spørsmål mens dere kan. Trenger du hjelp til å få fart på ting, så har du to alternativer. Ene er at jeg kan veldig gjerne hjelpe deg, altså gjøre jobben for deg. Vi gjør annonsering og e-postmarkedsføring for store og små nettbutikker. Vi har nå en egen annonseringstjeneste som er helt ny for små nettbutikker også. Eller vår hovednettbutikk er 2-20 millioner i omsetning, 1% i konvertering og så videre. Vi kan veldig gjerne hjelpe deg å skalere opp. Så det er alternativ 1. Og ønsker du en prat, moen.no/samtale, eller send en melding til 922-80-348. Og vi kan også da hjelpe deg å gjøre jobben, som er noe helt nytt vi har gjort, som fungerer veldig bra, som er veldig gøy. Da kan du bli med i vår mastermind, som er da en litt sånn mindre kompakt gjeng. Koster 1000 kroner i måneden. Da får vi ett tema som vi går gjennom hver eneste måned. Det tema som begynner egentlig i dag, det er annonsering. Så da lager jeg en video som da snakker om alt jeg kan rundt annonsering. Du får 4 oppgaver som du skal gjennomføre i løpet av den måneden. Du har muligheten til å få alt mulig teknisk hjelp som du måtte ønske. Og så har vi en livesending på slutten av måneden der vi går gjennom og hører hvordan ting har gått og så videre. moen.no/mmo er det for å få bli med. Og i dag så er det da et lanseringstilbud der du får første måneden for kun 250 kroner. Så det vil si 75% rabatt hvis du blir med i dag via moen.no/mmo. Ok, da går vi inn og svarer på litt mer spørsmål her da. Skal vi se.
Og så ser jeg da at mine slides Thomas igjen. Thomas igjen, altså. Thomas. Sånn, her. Er det mulig? Ok, skal vi se. Er det vanlig at annonser er oppbrukt etter kun 14 dager? Vi opplever at de første 14 dagene går bra, deretter dør engasjementet ut. Vi har kampanjer, Stine, der kundene våre har hatt samme annonse i et år. Så det er ikke nødvendigvis det, men vi pleier å bytte annonser, altså AB-teste oss fram til annonser som lever bedre, cirka 1-2 ganger i uka. Hvorfor dele opp i konvertering, katalog og Advantage Plus i hvert en kampanje, og ikke i samme kampanje med hvert sitt annonsesett? Det handler om skalering, rett og slett. At vi har valgt å splitte i disse tre, og det styrer du skaleringen og får mye høyere omsetning, og styrer hvor annonsene går til hver lønnsomhet på en bedre måte. Skal vi se. Hører deg dobbelt. Det skjønte jeg på Skav Helen var nå i orden. Hvor mange ads kjører du i Advantage Plus? Der kjører vi ofte flere. Der kan vi gjerne ha 8 live samtidig etter hvert som vi får opp spendingen. Så det er også fullt mulig å gjøre det på den måten. Og vi da launcher med flere creatives 1-2 i uka for å jobbe seg videre på det. Skal vi se... Renate, er Mastermind et godt tillegg til kurs og suksess med netthandel? Absolutt. Du kan si Masterminden er da et hakk nærmere på en måte meg. Suksess med netthandelkurset er jo et komplett kurs som liksom skal navigere deg gjennom hele veien her. Og denne masterminden så får du liksom litt mer tilgang til meg. Det er en chat jeg er oftere inne i og har på en måte dialog med folk på. Så det er et veldig fint supplement til det. Og du kan si mange av de som er med har vært med på denne første testmåneden har også tatt det kurset og er ferdig med kurset og vil bare ha en annen måte å jobbe tettere med meg i tillegg. Skal vi se. Bare lete et spørsmål. Myra, hei Leif. Hva slags bilder selger best i annonser? Miljøbilder, studiobilder, grafikk, ikke grafikk. Jeg vil si at miljøbilder alltid funker bedre enn studiobilder. Og vi ser det spørs litt hva du selger, men sånn som på klær så ser vi at ditt litt grafiske elementer oppe på bildet fungerer egentlig ganske bra. Minner også da om at du kan laste ned slides her. Bare scan koden. Skal vi se. Det er fortsatt en del folk som ser på, så jeg bare svarer på spørsmål så mye jeg kan, og så igjen beklager jeg for at vi var litt forsinket. Hva er forskjellen på optimalisering på klikk mot klikk og lenkeklikk? Alt som klikkes på vil jo uansett føre til nettsiden. Nei, Ida. Et vanlig klikk er hvis du klikker på teksten, kommentarfeltet, en like, en del, altså alt av klikk på annonsen uten at du går utnødvendigvis, er et klikk i Metas verden. Og et lenkeklikk er faktisk at du klikker på lenken som sender deg ut. Så det er faktisk ikke det samme i det hele tatt. Annonsering på Meta. Meta har tidligere anbefalt å sette 74 kroner dagen. Er det mer effektivt enn en fast pris på hele kampanjen? Ja, jeg anbefaler alltid et daglig budsjett, kjære Anonymous. Også dere som ser på via YouTube, kan ikke dere si hei i chatten? Jeg ser at Alexandra, hei, vi skal jo ha en møte om ikke så lenge. Josefin er på plass, fra Boxo, over Lene og Halvor. Si gjerne hei i chatten, siden vi har en liten chat going on der. Om man er i oppstartsfasen og har for lave tall på alt, bør man stoppe annonsering helt og prøve å fikse nettbutikken før man går videre? Ja, Anine, det vil man absolutt gjøre. Og så kan da for eksempel bli med i masterminden, moen.no/mmo, være en greie. Jeg vet at vi i april skal ha en egen måned kun der vi jobber med konverteringsoptimalisering. Men ja, ikke gi gass før helsen er på i orden.
Renate, vår har sluttet å trekke og Shopify sier null i konverteringsrate, hva i verden kan jeg gjøre? Det, vet du hva, det er jeg litt usikker på, Renate. Det er litt vanskelig å se, si sånn umiddelbart, men da vil jeg ta kontakt med Shopify support, kanskje, og se om de kan hjelpe. Vetle, hva er din innstilling til tjenester som de kan booste SEO med avanserte backlink-systemer? Jeg sier at det er heksekraft og tull og tøys, og absolutt ikke noe du burde bruke energi på i det hele tatt. SEO er sånn generelt litt sånn woo-woo. Og det beste SEO-en er å skrive gode bloggartikler, unike produkttekster, og gjøre det lett for folk å finne og forstå hvordan de skal bruke produktet ditt. Skal vi se. Vi har vår annonsekonto på amerikansk tidszone, og ikke norsk, det vil si at ny annonsedag begynner klokken 9 norsk tid. Kan dette påvirke negativt? Ja, det kan det. Jeg anbefaler deg å heller fokusere på å lage en ny annonsekonto. Og navigere ut fra den i stedet for. Skal vi se... Hva bruker dere for å implementere KPI, altså Conversion API, direkte tilknyttet til server, eller bruker dere en tjeneste for å administrere? Vi kobler direkte til server, stort sett Anonymous. Ok, da tar jeg 5 minutter til. Skal vi se. Satse annonsekundene på kampanjenivå versus annonsesettnivå, hva er mest effektivt? Hva får man mest konvertering på? Jeg anbefaler annonsesettnivå. Hvis man har ROAS over 10, bør man vel øke budsjettet? Ja, jeg mener at hvis du har mer enn 10 ROAS, så vil jeg fokusert på å øke spending i stedet for. Good. Skal vi se. Det har vi svart på... Hvordan ligger ROAS gjennomsnittlig på de nettbutikkene du hjelper? Vi vurderer å kjøpe dine tjenester. Så hyggelig at du vurderer å kjøpe mine tjenester. Hadde ikke jeg en egen slide på det? Det tror jeg jeg hadde. Her. Sånn, og så... Så du kan si vi har en snitt ROAS på... sånn, du kan bare dele den her. Og igjen, ønsker du hjelp, så vil jeg veldig gjerne det. Veldig gjerne hjelpe deg. Du kan også refreshe siden, og så kan du chatte med oss i den chatboksen. Send en melding til 922-80-348 eller mon.no/samtale. Vi har en snittrobas på 9 siste månedene i Meta. Vi har også folk som har 35 der vi jobber med det, og så har vi folk som har 5-6 som vi jobber med for oppover. Men snittet vårt på Meta er 9, og snittrobas på Google er 11. Det betyr ikke at det er noen resultater jeg lover deg at du også kan få, men det er snittet av de rundt 50 nettbutikkene vi hjelper i dag. Så da har du det som et utgangspunkt. Og så er det jo da konverteringsraten din og masse annet snacks som da avgjør hvor mye ROAS vi kan hjelpe deg å få. Men ta og send meg en melding, så tar vi en helt uforpliktende prat. Vi ser på nettbutikken din, vi ser på konverteringsraten din, vi ser på forbedringspotensialet ditt, og så skalerer vi ut derfra. Stine, hva tenker du om Pinterest? Superfan av Pinterest, fungerer kjempebra, så det er absolutt noe en plattform vi tar flere og flere av kundene våre på nå. Lønner det seg å overkjøre Advantage Plus sitt publikum, eller vil Meta straffe dette? Jeg vil ikke anbefale deg å overkjøre Advantage Plus publikummet. Kontoen på Facebook er begrenset. Hvordan er det riktig å kommunisere med Facebook for orden etter? Du kan ta kontakt med support, og så må du mase masse på dem. Det er dessverre ganske en vanskelig greie, men det, du må bare mase på Meta-support. Skal vi se. Er det noe andre
Mastermind er helt konge, reddet livet mitt. Anbefales på det sterkeste, folkens. Ja, men så hyggelig, det setter pris på Anonymous. Moen.no/MMO 250 kroner første måneden for å teste det ut. Får du tilgang til masse spennende. Skal vi se. Anine, hva er det minste beløpet man bør ha på ads per dag om konverteringsraten roer seg for lave? Bør man gjøre endring i nettbutikken før man bruker penger? Ja, så ikke kjør ads før nettbutikken din har riktig helse. Deretter setter du på ads. Skal vi se. Ok, vet du hva? Da tror jeg vi er ferdig, og så vil jeg bare, før det går, så vil jeg bare ha en ranking. Hva synes du om webinaret? Bra. Ikke fornøyd. Skal vi se. Ja, nå ble det bare to. Skal vi se. Jeg vil bare høre hvordan folk har hatt opplevd webinaret, bare så vi får en sånn tilbakemelding. Igjen, sorry for alt det tekniske rundt dette. Husk å laste ned slides. Husk at du kan ta kontakt med oss på melding eller på mail hvis du vil ha hjelp med annonsering. Husk at du kan bli med i Mastermind hvis du vil at vi skal bare coache deg til hvordan du blir bedre. Jeg skal legge også ut replay av dette så alle kan se det, og så ønsker jeg deg en fantastisk dag videre. Tusen takk for meg, og ha det fint.